selve scoringen, det ser liksom helt naturlig ut. Enkelmester. Bak hvert mål ligger mye hardt arbeid. Springer en ekstra mile, eller gjerne to. Men du er nødt til å presse deg selv enda mer. Jobber med teknikken og tankemåten. Og når du er på banen, har du 90 minutter med muligheter. Alle blir selvsagt ikke dine, men prøv å ta de fleste. Go Capture It!